Hilde, du er jo en av medforfatterne i boka som nå har kommet ut om kirkeskittet. Hva er det du har skrevet om da? Jeg har skrevet om barns spiritualitet, ja, og møte med det hellige rommet. Hvordan har du opplevd barns møte med det hellige rommet da, under kirkeskipet? Jo, det har vært et fantastisk møte, vil jeg si, for, at det er jo, for de inntar jo rommet med hele seg, med hele kroppen. Og det er liksom tatt i bruk. Noen er veldig forsiktige, og andre er mer frempå og frimodige. Men alle har gjort det på sin måte, og så har de fått lov til å gjøre det. Hvordan vil du si at spiritualiteten kommer til uttrykk da, på de her gudstjenestene? Det er bare at de springer fram til korpartiet, til alteret, til døpefonten. Noen begynner å danse, for eksempel. På en av de gudstjenestene så var det sånn liturgisk dans da, som de plutselig begynte med. Og så leken. Først og fremst det at de leker rundt alteret, rundt alterringen. Noen legger seg også ned og titter opp på stjernehimmelen. Og så er det de tok i bruk denne alterringen. Også noen som legger seg nedpå der. Også noen som også klatrer opp og titter igjennom disse her sprekkene. Så på måten de oppdager dette kirkerommet på, det synes jeg vitner om mye av en spiritualitet som de har i seg, ungene. Du er jo prest. Hva er den største forskjellen på å være prest på en sånn ordinær gudstjeneste da, og det her kirkeskipet? Ja, det er liksom, det er at det er så impulsivt, at ungene er veldig impulsive, og at de at du vet på en måte ikke hva som kommer til å skje. Men likevel så føler jeg at man blir noe utrygg som liturg. Fordi at rammene er på en måte der, men altså det som skjer innenfor, det vet man aldri. Og det også at man kunne bare være med på det. Så da kan man liksom hvile i den gudstjenesten, i det som skjer i nuet. Og det synes jeg de ungene, det er det de er eksperter på, å være til stede i nuet. Har du latt deg inspirere av kirkeskipet når du skal ha de andre gudstjenestene? Ja, jeg tror det har forandret meg som liturg og på gudstjenestene. Liksom det å kunne være mer til stede i det som skjer i gudstjenesten, og være mye mer sånn oppmerksom da. Det synes jeg. Og så synes jeg liksom at jeg kunne også slappe av litt grann også. Altså før så kunne jeg være ganske sånn nervøs før en gudstjeneste, liksom, nå må jeg liksom passe på at allting går bra og sånn. Men om det ikke gjør det, så gjør det egentlig ingenting. For det er jo en gudstjeneste som egentlig alle er med på å skape sammen.